Vi ligger litt unna skjema, for vi måtte plutselig innom en liten bryllup. Årbakken, det tok en halv time ekstra, og så fikk vi den der grallige motorveien. Men nå skal vi gå der inn ned i en onde bakke her. Så jeg veldig tro på mye av disse gode målene der. Enn faktisk startet 2021 på Karlsbu etter vi hadde klimpesuper der, så dette ble bra. Nei, til det andre året jeg med, og i fjor gikk vi jo fra Haugesund til huset, og det var også kjempebra. Så er stemningen i gruppa? Å, fantastisk, ja. Godt humør, og med de som prøver å... Mina! Ingen sure miner på noen. Sånn kroppsmessig så hadde det vært bedre å gå på asfalt. For det rynte litt på at jeg går i den myra og de steinene der oppe. Jeg kjenner selv at jeg helt knedet oss ikke samarbeider. Men vi bidrar tennene sammen, vi skal i mål.